Ja, da kan vi starte opp igjen. Vi så det her, som var det siste resultatet vi så på i forrige time, der vi kom fram til den risikonøytrale verdisetningen, til den verdisetning der vi ser bort ifra de individuelles preferanse i forhold til risiko. Som dere vet, så er jo verdien av en aktiva, eller en prosjekt, eller noe sånt, er jo ofte veldig påvirket av risikoen forbundet med det. Og forskjellige investorer eller personer har jo forskjellige preferanser i forhold til risiko, som man ofte finner i denne diskonteringsrenten. Så det her vil jo være et helt risikonøytralt mål i det tilfellet her. Og det er det litt vi skal bruke og se litt på nå, når vi skal verdisette noen investeringsmuligheter. Og det blir da det siste vi gjør fra kapittel 4. Så da, hvis dere har kommet gjennom det, så da er mye i boks, vil jeg tro. Men som sagt, vi skal bruke det her til å se på noen forholdsvis enkle eksempler på investeringsmuligheter som vi skal vurdere. Først og fremst, vi må anta noe om X. Vi antar at den følger en geometrisk Brownsk bevegelse, som vi ofte gjør. Og vi skal finne F av X og 0, altså hva er verdien av en investering i dag. Og vi starter med det enkleste vi kan tenke oss i den settingen her da, der vi har pi av x og t. Den er 0, så vi har ingen profittflyt i hele tatt. Vi har kun en sånn termineringsverdi, og den er uavhengig av tid, og er kun denne x-en, som da følger en geometrisk brownsk bevegelse. Og da kan vi begynne å løse det her. Vi starter med å sette opp, sånn som vi så på noen slider tilbake, denne forventningen med når vi snakket om dynamisk programmering. Integrale fra 0 til t, som er der vi slutter, e minus rho tau. Vi starter jo på tid lik 0, gange pi av x tau, d tau, pluss e oppi til minus rho store t selvfølgelig, og omega nå skal det helst være store t der, er da omega av x. Sånn. Det er jo det vi fant i, eller det vi satt opp i forrige time, og vi fant jo at det her var en løsning på den differensialligningen, og at det her er da en løsning på verdien på den investeringsmuligheten. Det første vi kan gjøre er jo at vi ser pi er lik 0, så vi stryker hele integralet. Det er lik 0, for hvis vi integrerer 0 fra 0 til t, så er det fortsatt like mye 0. Så det vi får er jo forventningsverdien basert på informasjonen du har tilgjengelig i dag av den fyren her. Så e oppi det minus rho t, det er jo noe deterministisk. Det er jo den her diskonteringsrenta vi har gitt exogent. T er jo den
termineringstida som vi vet, så den er jo kan vi bare trekke utenfor. Og vi får av x t. Det er jo den omegaen, eller x, eller hva man kaller det, men i hvert fall. Vi vet at den her er x t ved tid t. Så det er jo, da er det jo, bør være rimelig greit å få regnet det her. Så vi starter med å gå over til det risikonøytrale verdisettingen her. Vi vil ikke ha noe med den her roen å gjøre noe mer, for den er jo eksogent spesifisert av en eller annen person eller hvem som helst det som igjen reflekterer dens risikopreferanse. Så vi markerer, som sagt, det vi har gjort oppå der, risikonøytral verdisetting er null med den her, det merket oppå der var risikofritt, eller risikonøytralt, som vi sa, av XT-merket. Den følger jo også en annen stokastisk prosess med samme initielle verdi. Og vi vet at for en geometrisk Brownsk bevegelse, så er med initiell verdi x, så vet vi at forventningsverdien er x er opphøyd i vekstraten, som i det tilfellet her er alfa merket, eller r minus delta da, gange tidshorisonten. Det er et generelt resultat på den her fordelingen og på den her typen stokastisk prosess. Og da har vi egentlig alt vi trenger da, for å regne ut den f-en. Så vi sier f av x 0, det er lik e opphøyd i minus r, ikke sant? Vi må bytte ut den her med den risikofrie renta, for nå er vi i det risikonøytrale. E minus rt ganger e merket 0, xt merket, eller e opphøyd i minus rt ganger x, e opphøyd i r minus delta t. Der har vi pluss r minus r, så det blir x ganger e oppi det minus delta t. Helt rett fram manipulering med eksponensialfunksjoner. Og vi kan sette inn for delta, som er funksjonen av den forventede avkastningen, pluss og vekstraten. Vi har jo at my er jo lik den her dividenderaten pluss forventet, eller pluss den vekstraten. Så vi setter inn for delta, altså da får vi my minus alfa. Så vi får e oppi det minus my. Så det vi egentlig har her da, det er jo, vi kan se på det som to biter her. Den bakersten her, det er jo forventet verdi av den x-en egentlig, når det har gått, når vi har kommet til tid t. Vi har en vekstrate på alfa, og så har vi en lengde på tidsintervallet på t. Så det er jo den
forventa verdien, og så har vi neddiskontert den med den her forventa avkastnings eller avkastningskravet da, i det tilfellet her. Så det var et eksempel på risikonøytral verdisetting med i et rimelig enkelt eksempel. Vi skal bruke det videre senere når vi tar litt mer konkrete eksempel og får litt scenario rundt det hele her. Men vi skal, før vi gjør oss helt ferdig med kapittel 4, så skal vi ta et eksempel til som blir litt som kommer til å bli viktig for oss. Igjen så er det den her vi skal finne. Det er jo det som alltid er målet. Vi har ikke noe profittstrøm nå heller, men i stedet for sånn så er det x opphøyd i beta. Og da er den betaen gitt. Det er ikke noe, den er ikke noe stokastisk eller noe sånt, det er en gitt et eller annet verdi der. Og selvfølgelig utregning av den forventningen, integral og så videre, det blir akkurat det samme som sist. Den der selve integralet faller jo bort, for pi-ene er lik null, og det er kun forventninger av den her vi skal finne. Så vi kan starte med å bare gå rett på det risikonøytrale, der vi har xt merket oppe i beta. Det var kanskje gjør sånn, sånn at det er mer leselig. Og det er et helt generelt resultat på det her, at når den her x-en er jo lognormal fordelt, for den følger jo en geometrisk plansk bevegelse, da er forventningen til den her, den er x opphøyd i beta eksponensialfunksjonen beta r minus delta t pluss 1 over 1,5 sigma i andre beta minus 1 og igjen gange t. Og da kan vi igjen finne verdien på den her investeringsmuligheten f. Som vil være den der gange den diskonteringsfaktoren vi setter foran den. Så det vil jo være lik e opphøyd i minus r store t 1,0 xt opphøyd i beta, xt merket opphøyd i beta, ganger vi sammen og trekker sammen de eksponensialfunksjonene. Exp 1,5 sigma i andre beta minus 1 pluss r minus delta beta minus r og t hele veien utenfor, så har vi løsningen her for beta, for funksjonen av beta, sigma og r minus delta. Og vi skal se litt, den her kommer vi til å være borti en del senere. Vi kan jo starte med å se hva som skjer i det tilfellet hvis vi setter beta lik 1.
det jo egentlig det tilfellet vi så på i stad, der den her omegaen er rett og slett x. Så hvis vi setter den like 1 da, så vil jo for det første er lik beta lik 1. Den her, x oppbytte beta, vil jo bli x. exp 1/2 sigma i andre beta, beta minus 1. Er beta 1, så blir det her 0. Så du får det her da. Du får r minus delta gange 1 minus r. Så det ender opp med minus delta r, som var akkurat det samme som vi så på i stad. Dersom beta er 0 da, det er også et spesialtilfelle. Da er jo denne her rett og slett e oppgitt i minus rt. Det er jo payoffen er jo 1 uansett. X oppgitt i 0 er 1 uansett hva det er. X er. Så da blir det jo rett og slett 1 neddiskontert med den risikofrie renta. Det er helt risikofritt. Så, men det siste eksempelet vi skal ta for oss, det er dersom vi har en beta som er en rot av det her polynomet vi har oppi den her eksponensialfunksjonen. Så pluss, hva det blir da, r minus delta beta minus r er lik 0. Altså det som står oppi her er lik 0. Så vi har da, i det tilfellet der, så har vi jo f av x. 0 vil jo være x oppi de beta i xp av 0, som er x oppi de i beta. Og da er rett og slett veksten i det her verdien, den er oppveid eller, ja, av diskonteringsrenta. Så vi får et resultat som er avhengig av de to faktorene. Yes, det var det vi skulle se på av eksempler for det der, eller for bruk av det her. Vi skal, som sagt, tilbake til det ved en senere anledning når vi ser på de spesifikke modellene vi skal ta for oss i de videre kapitlene. Men dere kan i alle fall puste litt letta ut, forhåpentligvis. Nå, vi er ferdig med del 2 av del 3 i forhold til det vi har holdt på med, men del 2 i forhold til boka, til læreboka. Og alt det matematiske bevisene og utledningene av differensialligninger og så videre, introduksjonen av nye ting der, det er ferdig nå. Selvfølgelig, det blir matematikk videre også, men da skal vi kun benytte oss av ting som er kjent, og vi skal kutte med å introdusere nye ting. Så hvis dere følger for det, så les gjerne gjennom del 2 opp til flere ganger. Det er ting som tar tid for å forstå. Det er ikke gjort, i alle fall ikke, dagen før eksamen. Det tror jeg er en meget dårlig tips. Men jeg anbefaler å lese gjennom, prøve å forstå så mye som mulig, i alle fall av del 2. Og så har jeg jo sagt tidligere at alle sånne bevis og utledninger av diverse differensialligninger og så videre, det er ikke eksamensstoff. Men det betyr ikke at man ikke har noe glede av å kunne det likevel. Vi skal ikke bare fokusere på eksamen, selv om det er det som ofte blir gjort.
Men vi er i alle fall, som sagt, ferdig med del 2. Og da er det del 3 som det som gjenstår i kurset her, og det vi skal bruke resten av tida på, tida fram mot påske, uka etter påske, og så skal vi da ha eksamensforberedende i den aller siste uka, er planen. Så jeg tror vi ligger litt etter. Vi skal prøve å få inn en forelesningstime når det er til, der det passer. Det må jo passe for dere også, at den får komme inn en plass, og vi må få oss et rom. Men vi skal i hvert fall prøve på det en gang før påske. Så, som sagt, det var del 2. Vi skal hoppe rett over til del 3, der vi skal faktisk benytte oss av det vi forhåpentligvis har lært i del 2. Så, det blir jo litt, det kan virke litt kjent det vi skal komme bort i nå. Finne en del sånne analoger til det vi har gjort i del 2 og så videre. Det blir jo selvfølgelig litt mer komplisert, men det skal være rimelig greit. Og hvis vi har fått den matematiske biten på plass nå, så leker vi oss gjennom det her. Men vi skal, som sagt, vi skal ta det med ro. Det betyr ikke at vi har lært veldig mye nytt nå de siste ukene, så vi skal ta det med ro, være sikre på at vi forstår både resultatene og argumentene bak det vi gjør. Men i det kapitlet her så skal vi hovedsakelig ta for oss investeringer som har to veldig viktige karakteristikker. Vi har sett dem før. Altså, vi har investeringsutgifter som er i alle fall delvis irreversibel. Altså, du kan ikke få dem tilbake, enten delvis eller helt. Og investeringene kan bli utsatt. Det er det som er kluet her, og det er det vi skal basere hele det kapitlet her på. Og vi skal starte med, så å si, den mest grunnleggende kontinuerlig tidsmodellen av denne type investeringer. Så det er en beslutning da, om vi skal investere, eller når vi skal investere i et enkelt prosjekt. Og den her ble utviklet da, av McDonald og Siegel i et paper fra 1986. Så i forhold til mye annet dere har lært, så er det rimelig nytt, får vi si. Så investeringskostnaden i... Den er kjent, den er fiksert, men fremtidig verdi av prosjektet, som vi skal kalle V, det følger en geometrisk Brownsk bevegelse. Og som dere har kjennskap til tidligere, så sier nåverdiregelen at så lenge verdien er større enn investeringsbeløpet, så skal du investere. Men fremtidige verdier av V er ukjent, så det er en alternativ kostnad her til å investere i dag, så denne regelen da er ikke korrekt i denne type setting. Oi, det skulle være
Det skal ikke stå den stjerna skal stå litt lenger opp. Så den optimale investeringsregelen, det til å investere når store V, eller verdien på investeringen, er minst så stor som den kritiske verdien V stjerne, som igjen da er større enn I. Det er noen andre generelle antakelser som dere kan se I boka. Det ikke så viktig for oss å legge oss opp i. Men i alle fall, vi skal gå gjennom og beskrive denne modellen I detalj, og da videre se hvordan vi kan finne denne optimale investeringsregelen med dynamisk programmering og contingent claims-analyse. Og vi skal til slutt se på hvordan vi kan karakterisere denne investeringsregelen dersom V nå ikke følger en geometrisk bevegelse, men en sånn generell mean reverting prosess som vi har sett på tidligere. Yes, vi starter med å beskrive den generelle modellen litt kjapt. Vi kan skrive den opp så vi har den med oss. Ja, det kanskje ikke nødvendig på siste slide, resten blir på tavla uansett, så da kan det bare stå her. Tenkte vi å skrive det opp. Så D-set er som vanlig inkrementet I en Wiener-prosess. Og verdien av investeringsmuligheten F av V, som vi har kalt generelt F av X tidligere, der X har vært den tilstandsvariabelen. Og vi vil da ha en investeringsregel som maksimerer denne verdien. Det jo det vi har sett på hele tiden. Det det som er kluet. Så payoffen da, for å investere I tid T, det jo V. Skal kanskje den het V av T da, men det samme da. Men I hvert fall her jo verdien av investeringen I tid T minus I, og vi ønsker da å maksimere den her forventningsverdien av den her payoffen. Så vi maksimerer forventningsverdien V av T minus I, og så må vi diskontere tilbake I dag med den diskonteringsfaktoren selvfølgelig. Det jo ikke gitt at det alltid er gitt og at det alltid gitt at du ønsker å vente. Så det. Videre så vi må anta at den her vekstraten er mindre enn den diskonteringsfaktoren her. Så vi skal starte med det deterministiske tilfellet litt for å få litt forståelse for det her problemet. Så I det deterministiske tilfellet så jo altså vi har ikke noe usikkerhet, selv om det kurset etter beslutning under usikkerhet, så kutter vi ut den akkurat her for å illustrere litt. Vi har altså sigma lik 0, og da kan vi se hvordan det blir oppå der. Da blir det dv er lik alfa V DT. Det her jo rimelig enkelt å løse ut dersom vi vet en vi sier at V av 0, altså ved tid 0, så har vi en verdi V0, en initiell verdi som vi må ha. Og da kan vi løse ut det her og si at V av T lik V0 I oppgjør I alfa T.
Det er ved, som sagt, ved tid, fra tid til lik null. Men som sagt, vi skal, det er verdien. Vi skal investere, nei, vi skal maksimere den her. Selvfølgelig, nå er det ingenting stokastisk her, så den forventningsverdien, den detter jo bort. Så vi dropper den her maksen også. Vi antar at den er positiv. Så vi vil ha da V i oppgjødig alfa T minus I, og hele greia neddiskontert med den her raten. Nå så det litt merkelig ut, synes jeg. Jeg må bare sjekke at jeg har ja, følgelig. Vi ser jo på et tidspunkt store T. Selvfølgelig, og vi, dersom alfa er negativ, så vil jo verdien gå nedover, og da vil vi investere i dag, gitt at vi har gitt at den her er positiv. Så dersom alfa er negativ, så vil vi investere dersom V er større enn I. Men i alle fall, vi har også tilfelle der alfa er i det intervallet her. Og vi da kan ha at f av v, den kan være positiv. Uansett om V i det tilfellet er mindre enn investeringskostnaden, for V vil etter hvert bli større, for den vekser jo med en rate her. Så vi skal prøve å finne det optimale tidspunktet å investere for i det deterministiske tilfellet her, der vi har kuttet all usikkerhet, og vi skal kun vurdere det her. Så enkelt og greit, for å finne ut når vi skal investere, da finner vi maksimum av den her, gitt som funksjon av t. Vi deriverer den med hensyn på t, helt vanlig prosedyre. Sånn første, kan jo, hvis dere ønsker, så står det i boka, men kan sjekke det med den sånn andre derivertsregel. Jeg bryr meg ikke om å gjøre det her, men dere kan gjøre det selv hvis dere ønsker det. Det er bare å derivere det to ganger og se på fortegnene. Men i alle fall den her rimelig grei å derivere. Minus alfa t pluss e minus rho t. Og den skal jo selvfølgelig være lik null. Det er sånn man optimerer når man bruker den her
den här regeln. Och som sagt, ska vi finna ut om det här är ett lokalt maximum eller minimum och den typen här, så ska man egentligen derivera den en gång till och se på fortegnet. Vi droppar det. Vi startar och löste ut för t. Vi vill ju finna det optimala investeringstidspunktet här. Och då är det ju lite. Det krävs ju lite algebra här, men vi startar med att flytta den in där på andra sidan. För alltså har vi rho i e upp i minus rho t eller lik. Nu har vi mistat något här, tror jag. Det står en v föran här, så den må ju selvfølgelig være med hele veien ennå. Minus rho minus alfa t. Så trekker vi sammen alt det som ikke står oppe i eksponensialen. Vi kan ta det over på siden her. Så vi får rho i over rho minus alfa v e oppi til minus rho t er lik e oppi til minus rho minus alfa t. Og vi skal jo finne t, så da er det bare å ta logaritmen og løse ut. Så logaritmen på hver side, det blir jo log, vi kan kalle den her. Jeg kaller den der i akkurat nå. Log y minus rho t er lik minus rho minus alfa t. Og da kan vi flytte over den og løse ut for t og finne at t er lik 1 over alfa log y eller ikke 1 over alfa log det som står inne der, så v. Så t'en i det tilfellet her, den vil jo være den største egentlig da av den verdien her, eller null, dersom, selvfølgelig dersom den her er negativ, om den er lik null, den til stjerne, så må man jo i tillegg se om investeringen har positiv verdi. Så, igjen, så må man litt vanskelig å se her, men generelt så vil den kritiske verdien til stjernen være større enn null, så lenge den her verdien her, altså verdiene ikke akkurat, eller ikke så veldig mye større enn investeringen. Og det har vi sett på tidligere, og hvis jeg tenker tilbake på det her eksempelet med den fabrikken, at så lenge verdien i dag på den investeringen ikke var så mye større enn verdien, eller kostnaden ved å investere, så ventet man ofte, og vi måtte på en høy verdi for at vi valgte å gi fra oss den muligheten for å vente, og da valgte vi å investere i dag, der det var optimalt. Så det var det deterministiske tilfellet. Det står en sånn fin figur i boka under akkurat det her, som viser hvordan den her investeringsmuligheten eller varierer med forskjellige parametre. Jeg husker ikke hvilke parametre de varierte der, men det er i hvert fall plottet inn både den T-stjerne, eller V-stjerne er det vel, de har lagt inn, for når man har
en kritisk verdi for tida, så får man jo også en, kan jo også enkelt regne ut en kritisk verdi for for den her verdien av av investeringer. Eller ikke verdien av investeringer, men verdien av av den der. Akkurat den, veldig da, jeg tror den 139, det en fin modell der man har har plottet inn verdien av investeringsmuligheten når usikkerheten er lik null. Så igjen, det her er det helt deterministiske tilfellet. Det skjer litt sånn, det er litt, skal litt algebra for å komme frem til, til svarene, men det er ikke, det er ikke noe veldig vanskelig. Det er eksponensialfunksjon og logaritmer, rett og slett. Litt enkel derivering. Så kommer man frem til kritisk verdi for både tid og, og verdi. Og vi har, har løst det, men som sagt, vi er noe, vi er, vi har ikke noe usikkerhet her. Det skal vi ta for oss på fredagen, når vi skal gå bort ifra den, den antagelsen her, og se på hvordan vi kan løse det med dynamisk programmering og sånn contingent claims-analyse. Så med det så tror jeg vi sier takk for i dag. Jeg tror ikke det er noe mer, hvis ikke noen spørsmål, så tror jeg vi stopper der. Naturlig plass å stoppe, tenker jeg.